Det her det som før i verden ville ha blitt kalt en videorespons. Det fremdeles en videorespons, det bare det at det liksom ikke en ting lenger fra YouTube sin side. Men uansett hva YouTube sier, så det en videorespons til Just Steve sin video Back to School Should Not Be a Thing. Du kan se videoen her. Det også en link i greia. Ok, Steve, jeg stort sett relativt enig med deg. Det bare det at det enkelte ting som jeg ikke enig i, og det sier seg kanskje egentlig selv. Jeg skal prøve å forklare hvorfor jeg uenig med deg, og prøve å få deg til å være enig med meg, men jeg innser at det... Ja, vi har blant annet forskjellige skolesystemer, så hvis jeg tenker på min egen skolestart, da, sånn første klasse, så det den her spenningen med at vi var så mange som begynte samtidig, og at alle sammen var like gamle som meg. Bestevenninna mi på den tida født i september, og jeg født i januar. Og hvis vi skulle følge den modellen som du legger frem der, Steve, så ville det gått, uansett hvordan man ser på det, så ville det gått et halvt år eller mer før Marianne begynte på skolen sammen med meg. Og da ville jeg ha brukt dagene på noe helt annet enn det hun hadde brukt dagene på, og fått meg nye venner som hun ikke nødvendigvis hadde blitt venner. Uansett hvordan man ser det, så ikke barn så inkluderende og ålreite mot hverandre som vi kanskje liker å håpe på. I klassen min var det veldig stor klikkdannelse og en hel del drama. Det var når vi var 7. Da vi var 9, oppførte vi oss som, ja, den jevne 14-åring. Og etter det så ble det egentlig ikke noe bedre. Og nå kommer vi til argumentet mitt for den lange sommerferien. For nordmenn har et pussig forhold til sommeren og sola. For eksempel har vi deler av Nord-Norge hvor sola ikke står opp i det hele tatt i januar. Og i juli går den bare ikke ned. Midnattssol, det en ting. Jeg har ikke sett det selv, men søstera mi som bor i Tromsø sier at det egentlig bare veldig rart, fordi sola går bare ikke ned. Den flytter seg rundt langs horisonten, sånn som det her. Den har liksom ikke en sånn oppgang heller. Den går bare rundt langs horisonten sånn. Og går bare ikke ned. Så da går den på en måte ikke opp heller. Nå du teit, Anne. Men i januar det altså motsatt. Da står ikke sola opp i det hele tatt. Da det mørkt. I Trondheim, der jeg vokste opp, sola oppe mellom 10 og 4 hver dag i januar. Og i det tidsspennet så jo alle barn og ungdom på skolen. Og derfor så føles det som om sola ikke kommer opp i det hele tatt, fordi at det mørkt når du går til skolen, og det mørkt når du kommer hjem. Og temperaturen, den stort sett under 0. Så når det begynner å bli vår, og temperaturen bikker sånn 10-12 grader, så kommer vårjakkene på, og vi vender ansiktet mot sola. Lukk øynene. Når det blir mai og hvitveis, og temperaturen bikker sånn 13-15 grader, så tar alle fjortisjentene på seg pinnkorte shorts og påstår hardnakka at de ikke Da jeg var liten var det lov å sette vannsprederen på hageslangen. Hageslangen hadde bare kaldvann. Og sette den på sånn at den gikk sånn. Og så sprang vi gjennom den og hoppa og ble skikkelig bløyte. Det var lov hvis temperaturen var 20 grader eller høyere. Når vi kommer til juli, og temperaturen kanskje kryper opp mot 26 grader, så har for eksempel mannfolket trukket inn i skyggen. For da det for varmt. Med tanke på at det mørkt og kaldt halve året, så det ikke så rart at vi ønsker å ta ferie de 2 månedene hvor det faktisk kan bli varmt og lyst og sol. Det ikke egentlig det at jeg husker at det var så innmari deilig å få sommerferie. Altså, det var jo ordentlig å få sommerferie også, men det var fordi det ble gjort en sånn stor ting ut av det. En sånn liten seremoni og sang og kake og sånn. Men man så frem til et par måneder hvor man hadde på seg lite klær og badet masse. Og kanskje dro på ferie sammen med foreldrene sine. Det en eller annen sommerøy på Sørlandet. Og når vi da altså kom til skolestart, så var både jeg og Marianne klar for å begynne på skolen igjen. Det var ikke problemet. Vi så frem til de første par ukene av skolen når klikkene ikke hadde funnet hverandre igjen, og det var
relativt lite drama. Dessuten, hvis vi nå ikke har skolestartsesongen, når skal man ha en unnskyldning for å sette seg uoppnåelige mål når man kommer i høyere utdanning? Hvis vi ikke har skolestartsesongen, når det meningen vi skal kjøpe oss nye tegnebøker og skrivebøker og skarpe blyanter og skoleransler? Hvis vi ikke har skolestartsesongen, når skal handelsstanden få muligheten til å selge oss de her tingene på salg?